Selv om vi i dag skal ha en budsjettdebatt, vil jeg starte med å slå fast at for Høyre er ikke dette en talldebatt, men en debatt om hva skolen skal bidra med for den enkelte. For som noen har påpekt så klokt, litt omskrevet, selv om sola skinner på deg og skyggen faller på meg, så kan skolen gjøre gresset grønt for alle. For president, det handler om like muligheter for alle. Og selv om vi står i en krevende tid nå med koronakrise, og der jeg vil berømme alle lærere og de som jobber i utdanningssektoren for å strekke seg langt, så skal vi også gjøre det, og vi har gjort det gjennom ekstra ressurser, for det er ikke pengene det skal stå på. Og samarbeidet opp mot kommunesektoren er god. Vi har gitt allerede veldig mange milliarder. Men så er det også viktig å trekke de lange linjene, og siden dette er periodens siste budsjettdebatt, så kan det være greit å se nettopp på de. For selv om budsjettet for 2021 er viktig, så er det jo retning og prioritering over tid, president, som virkelig viser om politikken fungerer. Om vi lykkes med å skape en trygg og god oppvekst for alle barn, at vi lykkes med å gi mestringsfølelse og skape læringsglede hos det enkelte barn, at vi bidrar til å gi flere barn muligheter til å bryte ut, skape sosial mobilitet, skape en fremtid og fullføre og bestå utdanningen sin. Og selv om nettene blir lange og kulla setter inn, så finner vi på borgerlig side sammen om de store og viktige linjene i politikken og leverer vårt 8. budsjett, og som viser også denne gangen at vi står sammen for et bedre utdanningsbudsjett, og den enigheten som vi har landet om på utdanningsfeltet finner vi ikke på rød-grønn side. Og veien i valgåret 2021 er derfor på mange måter et skjebneår for hele utdanningssektoren. For president, det er ingen tvil om at mye er fortsatt ugjort. Men jeg er stolt over at vi kan slå fast at mye har blitt bedre i norsk skole etter at Høyre kom i regjering. Elevene lærer mer, er mer til stede i timene, flere fullfører skoleløpet. Flere barn får en tettere oppfølging i barnehagene, flere får undervisning av en lærer med fordypning. Flere velger yrkesfag og får læreplass, flere har fått muligheten i yrkesfaglig høyere utdanning. Mange tusen flere kan studere, og med bedre økonomi og boforhold. Og vi slår stadig rekorder innenfor forskning og høyere utdanning. Nå får vi faktisk mer tilbake enn vi putter inn i vårt samarbeid med Europa. Og da har jeg ikke engang snakket om de enorme ringvirkningene det gir for samfunnet og for næringslivet, at vi deltar og har tilgang til dette enorme forskernettverket. Så president, budsjettet for 2021 har mange nye satsinger, og vi fortsetter kursen, for det er fortsatt store utfordringer vi må løse, og kravet til fullført utdanning og kompetanse øker stadig i samfunnet. Det er problematisk at mange elever ikke får med seg de grunnleggende ferdighetene som er nødvendige for å klare seg videre i livet. Og fortsatt betyr elevens bakgrunn for mye i sjansen for å lykkes i skolen, og forskjellene mellom kommunene og skolene er urovekkende stor. Å starte tidlig står helt sentralt. En god barnehage med læring gjennom lek er viktig for Høyre. Gode overganger til barneskolen, et løft for tidlig innsats, det å få på plass begynnerspesialister, god tilpasset undervisning med dyktige lærere, det er også viktig og en del ut av neste års budsjett. Og sammen med fagfornyelsen og lærerløftet, som blant annet startet storsatsinger på videreutdanning, masterlærere, lærerspesialister og så mye annet, så bidrar vi målrettet til en bedre skole. Og utdanningsløftet 2020, president, som vi har startet på, bygger opp under våre ambisjoner for Kunnskaps-Norge. Og særlig blir satsingen på yrkesutdanningen viktig, som også NHO og bedriftene selv har pekt på som viktig. Enten man vil bli Jørgen Hattemaker, forskalingssnekker eller ta utdanning som elektriker og jobbe med avioniker på fly, så har man en lys fremtid når man ser på behovene for dyktige fagarbeidere. Og særlig gjennom satsing på fagskolene, både på antall studieplasser, kvalitetsløft og status, så har mulighetene åpnet seg enda mer. Fagskolene, som den uslipte edelsen de er, har et enormt potensial i Utdannings-Norge. Og nettopp derfor har det vært viktig for oss å få til balansen mellom flere studieplasser og utviklingsmidler som løfter kvaliteten i hele sektoren. For sånn lykkes vi å løfte dette utdanningsvalget blant ungdom og voksne. Og med studiepoengene gir vi stadig flere muligheter for gode overganger og kombinasjoner som vil kunne gi oss svært spennende fagutdanninger i tida som kommer fremover. Og utdanningsløftet bidrar også til mange tusen flere studieplasser ved universiteter og høyskoler. Og president, forskningen får også sin vekst for neste års budsjett, og pilene peker oppover for våre resultater. For det handler om å gjøre samfunnet det enkelte klar for morgendagens utfordringer og muligheter, og vi viser at vi kan.
I sum er det lett å se at utdanning og forskning har stått sentralt for Høyre og de borgerlige partiene. Men vi har større ambisjoner. Og valget til neste år blir derfor avgjørende om kursen skal fortsette, eller om vi igjen skal oppleve et rødgrønt hvileskjær innen høyere utdanning og fokus bort fra kunnskap og innhold i skolen. Da åpnes det opp for et replikkordskifte. Første replikant er Torstein Tvedt Solberg, deretter Roy Steffensen. Solberg. President, ja, hvis Høyre er så positiv til hattemakerutdanninger, så håper jeg regjeringspartiene kan støtte Arbeiderpartiets forslag om nettopp tradisjonshåndverksfagene i dag. Men noe av det som bekymrer meg, som jeg også sa i innlegget mitt nå, er at den koronautmattelsen en ser i skoler og barnehager forsterker en del av de ganske dramatiske trendene man har sett i skolen etter 8 år med Høyre i regjering. Man har nå en økende lærermangel, rekordmange ukvalifiserte som underviser i norske klasserom. Det er fallende rekruttering og søkning til lærerstudiet. Og i forrige uke ble det presentert en ny undersøkelse blant Utdanningsforbundet sine medlemmer, som viser at 53% av landets lærere har søkt eller vurderer å søke seg en annen jobb. Det var de to siste årene. Lærerne vil altså bort. Er dette en trend Høyre er fornøyd med? Gudmundsen. Ja, president, jeg vil peke på at det har kommet langt flere tusen lærere i norsk skole med faglig fordypning. Vi har etter- og videreutdannet 40 000 lærere, sånn at det undervises nå mer i norsk skole av lærere med fordypning, godt faglig funderte lærere. Så er det ingen tvil om at vi er nødt til å fortsette jobben med rekruttering. Vi har aktive kampanjer gående i universitets- og høyskolesektoren på det. Blant annet i min egen hjemby Tromsø, der har Universitetet i Tromsø gjort en fabelaktig innsats på det feltet. Og vi ser faktisk historisk sett veldig høyt nivå på antall søkere inn mot lærerutdanningen. Vi har fått på plass penger til mentorordning og oppfølging av det. Og i sum så mener jeg at vi har mange ting som peker i riktig retning, men vi er jo på ingen måte i mål. Men jeg føler at balansen mellom de tiltakene vi gjør og den situasjonen vi står i, gjør at vi er på rett kurs, og vi har høye ambisjoner på dette feltet. Da er neste replikant Roy Steffensen. Steffensen. President, det er ingen hemmelighet at jeg er fornøyd med at vi fikk gjennomslag for å reversere kuttforslaget til regjeringspartiene i det som handler om private barnehager. Jeg skal gjøre dette her veldig kort. Jeg leste et intervju på barnehage.no 3. desember med statssekretær Grunde Almeland fra Venstre. Han fikk spørsmål, enkelt og greit, mener du fremdeles det vil være riktig å kutte i barnehagers pensjonstilskudd? Og hvor svaret var ja. Er det en oppfatning som Høyre deler, at det er riktig å kutte i pensjonstilskuddet for private barnehager? Gudmundsen. Ja, president, jeg føler at vi har hatt et veldig godt samarbeid med Fremskrittspartiet knyttet til å lage gode rammevilkår for private barnehager. Og det mener jeg at vi fortsatt har et godt grunnlag for. Vi vet at det har vært stilt spørsmålstegn ved hvordan finansieringen av sektoren har vært over tid, og det er klart at skal vi greie å skape et politisk bredde i Stortinget som står seg sånn at de som driver med private barnehager vil kunne ha en forutsigbarhet for sin virksomhet, uansett hvem som sitter med flertall, så tror jeg det er viktig at vi adresserer noen av de spørsmålene som har vært krevende. Men for Høyres ståsted er det viktig at når vi nå skal ha gjennomgang av den helhetlige barnehageloven og skal se på finansiering av barnehagesektoren, så skal det være sånn at vi har et godt grunnlag for drift, at det skal være fullt mulig å ha en mangfoldig sektor, og at det skal være mulig å ha et overskudd som gjør at man kan satse og investere i fremtidens private barnehager. Da er neste replikant Marit Knudsdatter Strand, og deretter Mona Fagerås. Herre president, Dagsavisen har i flere oppslag omtalt smilefjeskartleggingen. UDIR har satt i gang, sist i et omfattende oppslag, 21. november. I dag omtaler Dagsavisen, NTB og Utdanningsnytt skjemaer brukt i det nasjonale læringsmiljøprosjektet regjeringen Solberg satt i gang allerede høsten 2013. Gunn Imsen er skoleforsker og kritisk til systematisk angiveri, og sier skjemaet i seg selv kan være mobbing. Jeg lurer på om Høyre setter i gang
slike undersøkelser for egen del, eller hvilken nytte har disse skjemaene og kartleggingene for elever og lærere? Gudmundsen. Ja, president, for Høyre så er det viktig at vi har god kunnskap om både innholdet og situasjonen i barnehager og i skolen for at vi skal kunne målrette innsatsen, ressursene og gjøre at vi får bedre tilbud til ungene våre gjennom hele oppvekstløpet. Så er det jo sånn at hvordan man kartlegger, hvordan spørsmålet utformes og innholdet i dette er jo først og fremst et faglig spørsmål, ikke et politisk spørsmål. Så for mitt vedkommende så er jeg mer opptatt av prinsippet at man skal ha kunnskap om barnehagene og om skolene enn nøyaktig hvordan innretningen på disse spørsmålene og den forskningen skal skje. Det mener jeg at forskerne fint kan diskutere seg imellom og påpeke svakheter og styrker ved de ulike metodene. Og så skal jeg lytte til den debatten. Men i motsetning til representanten så er jeg langt mer positivt innstilt til å ha denne kunnskapen. Noe som jeg registrerer at Senterpartiet har jobbet iherdig imot og ønsker egentlig å styre denne sektoren uten den kunnskapen i det hele tatt. Da er neste replikant Mona Fagerås. President, vi har en regjering som ikke leverer det de har lovet på i forhold til studentboliger. Forleden år ble bare litt over 40% av de studentboligene som regjeringen lovet de skulle bygge, bygd, og i år er ambisjonsnivået sanket til det som jeg vil kalle et minimum. Dette er rett og slett bare alt for dårlig. Hvert år står tusenvis av studenter i boligkø etter studiestart, og samtidig som regjeringen øker antall studieplasser, så står altså studentboligbyggingen stille. SV har i sitt alternative budsjett bevilget penger til 4000 nye studentboliger neste år. Er regjeringen og Høyre ute etter å bare fø et allerede mettalt og alt for dyrt privat boligmarked? Eller hva har Høyre tenkt å gjøre for å få en helt annen fart på studentboligbyggingen? Og jeg ber om at representanten ikke legger skylda over på noen andre, for dette er vitterlig regjeringens ansvar. Gudmundsen. Ja, president, jeg vil med respekt å melde minne om at det var dette flertallet som vi har i dag som satt virkelig fart i studentboligbygging i Norge. Vi har fått flere tusen studentboliger under de årene som vi har prioritert på statsbudsjettet. Og årsaken til at man har justert tallene som ligger i budsjettet er jo først og fremst på grunn av de innrapporterte ferdige prosjektene som studentskipnadene har greid å få på plass. Og dermed så er det jo et faktum at spørsmål som regulering og annet som man får til ute i kommunene, som for øvrig SV styrer ganske mange av, sammen med Arbeiderpartiet, som er litt ut av proppen i systemet. Så jeg vil jo kanskje anbefale representanten Fagerås om å, i stedet for å ta papirstudentboliger på et statsbudsjett, heller få til en prioritering av disse prosjektene ute i kommunen-Norge, som man får regulert, får gjort prosjektene klar, sånn at studentskipnadene kan søke og få realisert penger over statsbudsjettet. For vi er villige til å også justere de tallene hvis behovet øker inn mot søkningene.